Oi, yo lads, hva skjer? Og vi kommer til en ny episode der. Og jeg er så utrolig lei. Og det er så trist å se åssen youtubere holder på nå for tida. Jeg er selv sånn. Men jeg tenker på det med Gollix. La ut en video om meg hvor han snakket om mye og tok fram enkle ting. Så jeg tenkte liksom, jeg tok med noe. Men jeg er ikke på knallen lenger. Han tok med noe. Så hvorfor ikke vi ser alt sammen til sammen? Yay! Siden når vi begge to har tatt fram ting fra hverandre, så tenker jeg at vi gjør et kompromiss, så viser vi alt sammen, så folk kan egentlig se hva som skjedde. Så enjoy it, folkens. Jeg ønsker ikke noe hate, men jeg ønsker bare vi får en stopp på det her. Og dette er siste gang jeg kommer til å bry meg noe som helst om det her. Jeg kommer ikke til å gidde svare på noen spørsmål på det her. I løpet av de neste 72 timene, så får dere stille meg alt dere lurte på. Og den kan kun være oppe i 72 timer, så ja, folkens. Jeg har ikke så mye mer å si enn tidligere som har trudd på enten det jeg har sagt eller han sagt, uten å ha fått ordentlig bevis. Jeg er skuffet. Æsj, det. Nei, folkens, bare se videoen nå, og så se på det, hør hva jeg sier, les chatten, og så glemmer vi alt som har skjedd. Så det er egentlig det, folkens. Stay cool, peace out. Og jo, folkens, bare før videoen starter, så jeg bare skal ta en titt. Jeg har fått litt video på meg nå fra Gollex Marius om det som skjedde, og jeg tenkte bare vise dere fort nå på Skype hva som skjedde. Og det som skjedde var at han kommenterte flere av videoene mine som jeg syntes ikke var noe greit, og som en venn så ville jeg at han skulle stoppe, og jeg spurte han. Og så starta hele, og her får dere se samtalen vår. Og hvis det er noe dere lurer på, så står alt sammen her, så ikke gå og hate på han. Bare syns jeg tror lættis at han prøver å redde seg selv ut av det her, men jeg driter i det. Jeg ønsker ikke å hate, jeg tror jeg fjerna videoen, men det er fra andre grunner. Så uansett, som dere ser her, så kan vi godt gå gjennom. Og tenkte bare lese det opp for dere fra Marius. Du klarer ikke fjerne meg fra kanalen din uansett. Har over 100 YouTube-brukere og kan skifte IP når jeg vil for å få tilgang. Ok, kult ass. Så du sier at du har lyst til å subbotte meg? Marius, jeg trenger ikke subbotting. Vær så snill, please. Ok. Og la være å gå rundt og slenge dritt på knappen min. Ok, jeg prøver også å få han til å stoppe, men jeg kan være litt frekk der. Jeg innser det nå. Oppfør deg på etter den alderen du er i. Ok, jeg ber han oppføre seg etter alderen han er i, og jeg vet at han er 16 år. Og så kommer han med en kommentar så idiotisk. Tror du virkelig 16 år er modne? Er du så frekk mot alle andre som er 16 år, Marius? Liksom, du tar på deg det at alle 16-åringer skal være sånn. Siden jeg, de fleste som er 16 år jeg kjenner da, kan hende bare jeg er heldig som kjenner sånne, men de er ganske greie å respektere vennene sine. Og jeg håper, jeg tror liksom, Marius, vi er venner, ikke sant? Så ja, sant, vi er gode venner. What? Du quitter meg? Skal du quitte community? Du vil ikke være vennen min lenger? Liksom, why? Du, ingen bryr seg. Ja, men jeg trodde du sa vi var, jeg trodde du likte meg, jeg. Og nå vil du quitte, du vil bare dra vekk fra meg. Ja, men ha det da. Og så blir jeg litt hissig og kommenterer at hvorfor er Antikk mot Jens og vennene sine sånn. Og jeg lurer på, har du noen gang vært vennen min? Og så kommer kommentaren. Du har aldri vært vennen min. Aner ikke når du trodde det engang. Jeg bare brukte folk for å komme høyere opp. Ok. Du brukte folk, du har ikke brukt meg ennå. Men jeg vet ikke om du planlegger å bruke meg. Men tenk på resten av vennene dine. Eller kan vi ikke kalle det venner, liksom? Ja, jeg vet ikke, Marius. Jeg trodde vi var venner. Da tok jeg utrolig godt feil. Jeg er dårlig menneskekjenner. Sånn ser. Og så bare skriver jeg litt, ikke sant? At hvorfor skal det bli sånn? Jeg trodde jo at han var liksom venn, da. Så jeg har tonnevis. Du har hatt 8 til 12 venner som jeg ofte er med. Det er mer enn meg, siden jeg har bare 4. Så gratulerer. Du har 7 tyske venner. Jævlig, jeg har én engelsk venn, jeg. Liksom. Du har 15 engelske. What? Jeg har én svensk venn, hvis det teller. Sånn kind of svensk crabbat. Hvis han er vennen min, da. I don't know. Shout out til han, folkens. Og så spør jeg han da, hvorfor skal du, derfor skal han være frekk? Nei, han er bare toxic som alltid. Ok da, du er ikke frekk eller slem, men du er bare toxic som alltid. Du var det i 2014, 2015. Ja, men du, vi lever i 2016. Det er ikke 2015 nå, gutten min. Jeg tror du har bomma litt, ass. Ja. Noen henger etter. Hvem, ja, jeg gjorde det før, jeg òg. Men hvorfor skal være sånn? Jeg liker bare å spre. Ok, du liker å spre negativitet. Jeg er en pessimist, men jeg, det liksom, du liker å spre det rundt. Det høres jævlig dumt ut, ass. Ikke sant? Det er art. Oi, det er artig. Serr? Det er artig å være spre negativitet mot venner.
Liksom, ok, greit nok. Altså, hvorfor han svarte på hvorfor det skal være sånn mot meg? Jeg gjør det mot, ok, det gjør nok, oi. Gollex exposed. Han gjør det mot ganske mange folk. Ok, det er greit, det er greit, det er kult. Kjør på, ass. Og så, han, jeg gjør det ikke bare på, ok, du innrømmer noe du gjør på meg, men jeg gjør på tilfellige folk også. Hvor lavt ned kan du synke? Det er en måte på. Jeg vet, jeg er ganske lavt nede, men det der, det er under. Det er lavere enn den laveste. Du er liksom taperne blant taperne. Det er lavmål. Jeg ber deg nok fra før jeg bare stopper deg, sant? Sliter med hva, sant? Han spør hva jeg sliter med, real life stuff. Det gjør jeg, og han visste ikke om det, men det dropper vi. Jeg bare ber han stoppe, ok? Ikke sant? Håper han god kveld, at han liksom bare gikk det. Og så dagen etter har han sikkert roet seg ned, han har innsett de ting, og så begynner han å skrive igjen. Bare for å få opplagt grunnen til at jeg brukte mange av dere for å få mer subscribers, betyr ikke fortsatt at jeg ikke liker Valle Norwegian, og jeg er fortsatt venner med dem. Men se på denne måten nydelig, om Karim hadde filmet meg, hadde du sagt ja eller nei, om han hadde tonet seg, så ville du fortsatt filme. Ok, hva er det du prøver å si? Tror du jeg ikke vil filme med deg, eller noe sånt du ikke vil filme meg? Vi er liksom like store. Vi er gode venner. Liksom, nå var det som er, du skal expose deg selv i morgen. Ok, du exposer deg selv. Om jeg exposer deg selv, så prøver du å redde deg selv med å lage den teite videoen din. Ta en look på deg, folkens. Ok, da er vi tilbake. Som sagt. Det er morsom, Marius. Komiker på høyt nivå. Vi kan fortsette videre, og jeg spør han igjen, og så... Hva faen skal det bety? Jeg trodde du sa du ikke ville ha med meg å gjøre, sånn. Nå ville han ikke ha noe med meg å gjøre, men han prøvde liksom å ordne opp i det. Dessuten har hatet jeg aldri på deg på YouTube. Jeg har aldri sagt du hatet på meg. Jeg sa du ikke respekterte meg. Respekterte meg. Hat, respekter, bare smak på ordet, respekterte. Åh. Deilig ord. Hate. Nei, jeg bruker ikke ordet så mye. Jeg er godt av hate, men respekt. Den type respekt man forventer fra en venn. Det er det jeg mener, Marius. Og så snur du, så prøver du å snu om på. Det er bra. Jeg ser bare at du hadde motto til. Jeg driter at jeg har motto, liksom, Stian Norris sin navn. Jeg visste ikke hvem han var før i 2016. Ok, jeg var ganske off på alt sånt. Jeg var bare ute og spille fotball, så jeg var ikke så peilig på sånne ting. Dessuten går dere i grupper mot meg. Ok, jeg går i grupper. Jeg har ikke engang en gruppe. Jeg har ikke en... Jo, jeg har broren min og Hoffa. Det er YouTube-gruppa mi. Jeg tror ikke de har snakket med deg engang. Ikke ofte. Så jeg liker at du skylder på meg nå. Det er bare det at det stikker minst 4 stykker. Ok, nå blander du inn andre ting. Jeg har jo ikke gjort noe av det her. Liksom, jeg er nylig. Han er solo, eller jeg grupper opp med Ultimate Apple, men... Nei. Vi har ikke barn enda, Mari, så jeg går ikke flere mot deg, ass. Jeg går heller ikke mot deg, jeg bare lurer på hvorfor faen du lager en video som du ikke viser noe av det som står her. Det er trist, og dessuten, ok, ærlig, hvorfor var det norsk kommune? Jeg har aldri, ok, du har aldri hatet, jeg har aldri sagt du har hatet på meg. Hva er det du snakker om? Jeg kan altså ikke hate ved å si at du har samme navn. Jeg klager ikke på det. Jeg klager jo faen meg på det her, Marius. Du ser det som står, vent litt, jeg må finne, jeg er litt, du vet det som står her. Det er det jeg klager på. Jeg blir... Det er morsomt. Du, vi har begynt å chatte med, så det er utrolig morsomt. Men vi fortsetter videre. Vent videre. Alle går imot meg nå, du kan ikke se det. Ok, alle går imot deg. Jeg har ikke bedt dem gått imot deg. Jeg vil bare advare folk for hva de kan komme bort i, hvis de er med deg. Og du viser det ganske tydelig her. Var ikke det... Jo, det var det. Jeg ba deg bare ikke det faen... Ja, du sier det selv. Jeg lagde en video for å... Sånn, du kommenterte i videoen din at jeg lagde en video for å hate mot deg, men du sier til meg her at bare ikke... Handler det ikke om fanpager? Den er forresten nede, folkens, men beklager for det, men uansett. Så du ljuger da, til subscribersene dine. Det er bra jobba for å prøve å få med subs. Det er GG10. Jeg liker måten du holder på med. Og... Ja, det er greit. Du sier mye rart. Jeg forstår det. Jeg gjør det selv. Jeg får Valle, Markus, Morten og Sveda, de gikk mot meg når du føler at vi... Ja, det er fordi jeg trengte hjelp, siden jeg visste ikke hva en god... Jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre når en god venn betrayer meg sånn her. Så trengte jeg hjelp. Er det min feil at jeg er litt følsom? Nei, ja, det er min feil. Jeg beklager oss, Marius. Jeg beklager så mye. Utrolig beklager for at jeg sa det, for jeg spurte om hjelp, siden jeg begynte å grine nesten. Fordi en av de eneste jeg satte pris på her, begynte å hate mot meg. Dette hate kom... Oi. Nice, mann. Du synes jeg hater det. Jeg har aldri sagt du hater meg. Jeg bare...
Det er ikke jeg driter i det du skrev på kanalen. Det er ikke det jeg er opptatt av. Åh. Jeg har aldri gått imot deg, det du har snakket om. Jeg reagerer ikke på det, Marius. Jeg reagerer på det her. Og jeg vet ikke om du klarer å få det inn i hodet ditt enda, men jeg håper du ser det snart. Og nå begynner du å si deg enig med at du over... Oi, vent. Du angrer på det du sa, fordi... Du må kunne... Du angrer, ok? Hva... Da er det ferdig da, og derfor lager du en video på meg, siden du angrer. Og så prøver du med å redde deg selv, liksom. Hvorfor viste du ikke det her på YouTube-videoen din? Eller det her? Og prøvde å... liksom mente viste oss og forklarte deg hva du mente. Som jeg sier nå, så... Shouta til deg, Golex. Vær så god, nå har du brukt meg. Vi fortsetter, jeg ga han bare noe som jeg ikke har lyst til å vise her. Dette er et bevis på et eller annet, så det kan ligge unna, liksom. Ingen liker meg, så klart blir jeg sykt. Ingen liker deg. Skulle ikke du quitte dette community her? Skulle ikke du quitte til engelsk community, så hvorfor faen bryr du deg? Du var sur for de fem stykker, du var sur. Men du skrev alt det der til meg før noen andre fikk vite det. Så jeg ventet jo ikke, jeg ventet om å sende det lenge etter du chattet til meg, så hva er det du snakker om? Jeg blir litt sånn skeptisk her nå, men det er meg da. I så fall beklager jeg, tenkte, ok du, nå beklager du og sånt, greit, tusen takk da. Men jeg vil ikke være vennen din. Lol, alt jeg hater, du har ikke, jeg driter om du hater på meg. Det eneste jeg bryr meg om er den ene meldingen her. Det eneste jeg bryr meg om, Marius. Vi kan fortsette nedover, bare husk den meldingen der, og så... Jeg har ingenting imot deg, jeg hater deg, men alle går igjen en gang. Ok, du satt opp selv. Du gjorde det selv altså, Marius. Jeg vil bare advare folk, siden sånn du såret meg, det var nok. Da sa jeg stopp. Jeg vet det, og det var da jeg sluttet. Ok, du sluttet, det er fint. Men tror du fortsatt det er det her jeg handler, liksom. Jeg vil at du skal slutte med det, siden det var liksom det jeg klagde på. Men du sluttet med deg, så hvorfor faen legger du opp en video da? Jeg prøver igjen. Jeg mente ikke den setten jeg imot deg. Ok, du mente den ikke. Du kan angre, men du sa det. Man vet hvordan jeg følte meg hele den dagen. Jeg fikk ikke sove nesten. Du har hatt noe imot meg. Jeg driter om du har noe imot meg. Du skrev for den jævla meldingen der. Tydeligvis så vil du ikke være venn med meg i det hele tatt. Og så vil du være venn med meg. Fordi, ok, du viste meg ikke eneste tegn på respekt under sånt, fordi jeg var sur fordi alle angrep. Ikke du, ok, jeg angrep han ikke, folkens, så jeg er i hvert fall clean, men ingen av de folka angrep deg. Når jeg skrev til deg, siden det screenshotet jeg ga videre til Valen, det ble sendt lenge etter det tidspunktet du skrev en melding til meg, og alle andre meldinger, lenge etter. Så jeg skjønner faen meg ikke hva du snakker om. Men det er jo greit det, jeg har ingenting imot, ja, vær så god, jeg, kanskje siden jeg quitter norsk community, hvorfor bare være 100% ærlig og vise, ok, du skal quitte norsk community, så hvorfor sier du at så mange, hvorfor bryr du deg at så mange går imot deg da, du driter jo dem du skal quitte, og så, for kanskje jeg quitter norsk community, hvorfor ikke bare 100% ærlig og vise hvem jeg er egentlig, jeg burde, ja, jeg brukte valget mest for både subs og views, men det betyr fortsatt ikke at jeg hater de, og jeg går og skriver folk kommentar mot deg, og jeg skriver egentlig ikke en eneste negativ kommentar mot deg, jeg bare er ærlig, og det var alt, ok. Du var ærlig, og derfor lager du en video, og sier at jeg hater på deg, når liksom... Ja, dere har sett chatten her. Suck my fucking cock before I shove it down your motherfucking throat.